Hva er den største klimabølla i verden nå, tenker du? Hva er liksom... Greta Thunberg. Eller ikke stakkars lille Greta Thunberg, for hun er et lite fjols med en diagnose som ikke skjønner noen ting av det hun prater om. Ja. Men apparatet bak henne, det er nok det største. Tre, to, en. Velkommen til Nordpodden, Kent Andersen. Tusen takk for at jeg fikk komme. Ja, hyggelig. Ja, det er jo liksom få fint folk fra byen her. Ja, fin og fin. Jeg er ikke så fint på det, altså. Det jeg lurer litt på nå i dag, blant annet vindmøller. Det har vært vanvittig mye stå og hei på sosiale medier om det. Ja. Hva skjer? Hva er poenget? Nei, altså det er en høy og lang og brei sak. Fordi folk har blitt fryktelig overrasket og oppdaget at jøss, nå kommer det vindmøller i Norge. Og det kommer ikke få. Det kommer veldig mange, og de er veldig store. Ja. Og hvor kom det fra, liksom? Det er en litt sånn typisk politisk, en litt sånn politisk sak. Det er sånn som driver og subber rundt ned i det politiske mørket i sånn cirka 20 år, og pop, så popper opp, og så ser folk at, hei sånn, dette har hvis noen vet at. Ja. Ja. Hva er problemet med vindmøllen? De virker ikke. Virker ikke? Og så går ikke propellen rundt? Bare omtrent 30% av tiden. Ok. Ja, de virker sjelden. Lite, du må ha mye vind. Altså, de virker når vinden blåser, ja. Nok. Men, og når den ikke blåser for mye. Men det er jo ikke så ofte vinden blåser nok, eller blåser sånn akkurat passe. Ja. Ikke bare det, men vinden blåser ikke jevnt. Den blåser av og til en time, blåser det sterkt, og så kommer det vindkuler, og så blir det litt stille, og så kommer det litt sånn frem og tilbake. Og da produserer vindmøller strøm når det passer vindmøllene. Ja. Men forbruket vårt, det er jo helt jevnt. Det er jo forutsigelig, det varierer mellom natt og dag, og middagshøyder og litt grann sånt nå, men det er veldig forutsigelig, og strøm kan ikke lagres. Det kan det ikke. Nei, vi har ikke store batteripakker. Så store batteripakker har vi ikke, og det får vi aldri heller. Nei. Tror jeg, matematikken sier i hvert fall det, og så, så da ender man med å bygge et helt nytt kraftnett. For vi har jo et kraftnett som virker. Hva skal Norge med vindmøller? Vi hadde et grønt skifte for 100 år siden. Vi har 100% vannkraft. Eller 99,1 sånt noe. Og strømnettet vårt fungerer helt perfekt. Det er et av de beste i Europa. Og vi har ikke behov for mer strøm. Så, og vindmøller er i praksis at man bygger et helt nytt kraftsystem parallelt med det man har fra før. Hva er poenget? Nei, man skal redde jorden. Skal redde jorden fra plantenæringen CO2, fordi jorden koker, og nå er det rett før ting går nedom og hjem. Problemet er det at vindmøller klarer ikke deler. De klarer ikke levere strøm når de skal. De klarer ikke leve så mye strøm som de skal, i hvert fall ikke så mye som reklamen lover. Og de klarer ikke kutte CO2 heller, og de klarer ikke kutte kullkraftverk. For kullkraftverkene, de må stå bak og summe og gå og levere strøm når det ikke blåser. Når plutselig det blir en vindstill i en time eller to. Eller. Hvor mye penger skal vi bruke på det her nå? Å herregud, det er ingen som tør å si. Det er ingen som vet, helt sikkert. Men at det er over 500 milliarder, det er det helt sikkert. På å bygge vindmøller? Ja. Når starter dette her? Altså... Nei, det har startet for lenge siden. Vindmøller, det startet internasjonalt, så startet det jo allerede på 70- begynnelsen av 80-tallet. Ja. Med det store vindrøsjet i California. Ja. The Great Californian Wind Rush. Ok. Ja, det var fra 81 til 85 omtrent. Da fant noen briljante politikere ut at vindkraft, det virker. Mm. De hadde ikke noen forutsetning for å si dette. De kunne ingenting om strømleveranser, de kunne ingenting om teknologi. Men de fant ut at vindkraft, det er tingen. Så da satte man opp store subsidier, og det tok selvfølgelig smartinger med dress og slips og BI-bakgrunn, blårusen som jeg kaller dem. Den tok selvfølgelig tak i det, og sa at her kan vi tjene masse penger, uten å risikere noen ting. Og det varte i 5 år, da fant man ut at vindkraft, det fungerer ikke. Og så kollapset subsidien, så kollapset hele bransjen, og så kollapset vindmøllene til slutt. Og så tappte mennesker alt sammen.
Så det du sier nå at det vi driver med nå i Norge har vært prøvd før? Mange ganger. Og avsluttet? Mange ganger. Det har vært prøvd i, USA. Først, det var det første store vindrasjet. De det er godt å være skattebetaler. Ja, da, de har prøvd det i Australia, hvor de hadde et fullt fungerende, nydelig strømnett som var et av de beste i, på den sørlige kule. Ja. Det var drevet av kullkraft stort sett, men det fungerte veldig bra. Ja. Så bygde de et helt nytt kraftnett, parallelt med kullkraftverkene sine, for da å redde jorden. Og det virker ikke, det kutter ikke CO2, og kullkraftverkene går for fullt fortsatt, og alle pengene er tatt. Så det fungerer ikke der. Og i tillegg har man da fått skyhøye strømpriser på oppimot 2,50 kroner, som er typisk for vindkraft. Og i det er dyrere å kjøpe vindkraft? Veldig, veldig mye dyrere. Seriøst? Ja, veldig mye dyrere. Et kullkraftverk kan levere strøm for kanskje 80 øre en krone per kilowatt, mens vindmøller, de leverer gjerne for 2,50 kroner eller mer, og de må ha subsidier. Det må de. Sånn at det er ikke mulig å drive den bransjen uten subsidier, og det er nettopp derfor så mange blåruss kaster seg over dette og bruker millioner av kroner på PR-folk, på PR-kampanjer, på å komme seg inn i politikken, komme seg inn i departementene for å smiske med folk og si at du, vi har en kjempegod idé, og det er å bygge vindmøller. Og da sier politikerne, å, sier du det? Ja, men da gjør vi det, akkurat som vi gjorde med DAB-radio. Hvor radioselgere sa at vi bygger DAB, det er smart. Det er kjempesmart, det burde du gjøre. Ja, sa politikerne, da gjør vi det. Og disse politikerne sitter fullstendig uten teknologisk kompetanse. De kan ikke reparere en brødrister engang, men bestemme fremtiden, det kan de. Nå snakker vi 500 milliarder kroner eller etter. Tenk på et tall, det kan bli 1000 milliarder. Ja. Men det er mye penger, ja. Og strømregningen min kommer til å bli høyere. Mye høyere. På hvilken måten? Hvordan har dette skjedd? Også, jeg føler at jeg har ikke vært bestemt på dette der. Da. For jeg hadde på en måte gitt meg valget, ville doble strømprisene, bruke mye av skattepenger på andre ting, så hadde jeg sagt nei, det vil jeg ikke. Ja, det er den smarte politikken. Vet du. Politikk det foregår på det tydelige planet, liksom i forkant, hvor folk snakker om ting. Men så foregår det i bakrommet også. Og det er jo der all politikken egentlig skjer. Altså, avstemninger i Stortinget er jo bestemt på forhånd. Det er jo kommittéer som sitter og bestemmer at sånn stemmer vi, og så gjør man det. Og når det gjelder kommer til vindmøller, så tror jeg man kan lete lenge etter noen papirer som tyder på at dette skal Norge satse på i fremtiden, sånn på 90-tallet eller fra 2000-tallet, tror jeg ikke det blir lett å finne de dokumentene. De er nok der et sted, men når er det prosessen er startet, tror du? Altså de første vindkraftverket, det startet jo på Frøya, med en bitteliten propell som drev, og de skulle teste ut dette her da. Og det var vel tidlig på 90-tallet, kanskje sent på 80-tallet, 88-89 tror jeg. Ja. Og så bygde de en, og så bygde de en til, som var litt større. Og siden da har egentlig vindkraftindustrien jobbet lobbyisme med norske politikere for å få dette inn. Og, er det korrupsjon på gang? Liksom? Altså, nei, alt er helt åpent. Altså, alle papirene er der. Men for de av lytterne som har lest Hitchhiker's Guide to the Galaxy, hvor stakkars Arthur Dent, han bor i et hus, og så kommer det masse folk som skal rive huset hans, for de skal bygge en ringvei. Ja. Og da sier de, ja, men alle papirene var på utstilling. Ja, sier Arthur Dent, men jeg måtte gå ned i kjelleren, og lyset var borte, og det var trappa også, og det lå i et oppbevaringskabinett med Beware of the Leopard på døra. Og sånn er det litt grann i politikken. De vet hvordan de skal skjule ting som skjule papirer som kanskje kan bli litt kilende. Sånn skjer for eksempel når du skal melde Norge inn i EØS, når Norge har sagt nei til å bli medlem av EU. Ja, ja. For eksempel. Ja, det er sånn typisk. Det er samme som foregår. Ja, men jeg fatter ikke, altså, dette, det er jo en beslutning som rammer alle oss som bor i Norge. Altså, det er veldig, veldig mye av pengene våre, som du og jeg jo forstått er med eier, som har blitt besluttet at vi skal bruke på dette her, og det sitter da sikkert av type private eller andre aktører og tjener grovt på å bygge opp dette her. Mm-hmm. Når slår du med klubben vår så vi starter? Altså. Ja, de første papirene jeg har funnet, nå har jeg drevet og jobbet mye med dette her i document.no-redaksjonen, de første papirene jeg finner som er tydelige, det kommer jo fra NVE, som sånn rundt 1992, som sier at Norge burde absolutt satse på vindmøller i fremtiden.
Det snåle med det, det som sagt at da var allerede fasiten klar fra USA. Ja, de har prøvd det. Ja, de har prøvd det. Men da sier man at ja, men de vindmøllene der, de var jo gammeldags og dårlige, men med moderne teknologi. Så går det. Og med lagringsteknologi av strømmen, for vi kan jo lagre strømmen, da kommer det til å bli kjempebra. Og Danmark er jo en kjent sak. Altså nordmenn er jo glad i Danmark. Nordmenn drar masse til Danmark. Ja, ja, ja. Og der sitter vi jo da i feriehuset, og så ser vi på disse vindmøllene som roterer, så nordmenn har nok hatt et veldig sånn positivt forhold til vindmøller, og tenker at dette var smart. Hvorfor? Det virker jo grønt, liksom. Ja, hvorfor gjør vi ikke mer av dette? For Danmark er jo basert på vindmøller, og får jo kraften sin fra vindmøller. De har kanskje ikke så mye valg, eller? Nei, de får ikke det, vet du. Det bare ser sånn ut. De får ikke det. De får ikke strøm derfra? Nei, de får ikke strøm fra Tyskland. Fra gasskraftverk. Seriøst? Og, ja, ja, ja. Så de importerer strømmen sin? Ja, ja, ja. Danmark har aldri vært basert på vindmøller. Ok? Nei, nei, nei. Det er like mislykket i Danmark som det var i USA. Oh. Og så kom jo Angela Merkel, som fant ut at nå skal vi ha et grønt skifte. Og Angela Merkel, hun har jo lang teknologisk utdannelse fra ingeniør. Nei, hun har ikke det. Nei, det hadde jeg ikke. Har ikke det? Har nei. Ikke noen utdannelse innenfor teknologi i det hele tatt. Men å bestemme fremtiden, det forbundet han retten til. Og siden han da skulle ha dette grønne skiftet for å redde jorden, så fant hun ut at vindmøller er fremtiden igjen. Og Tyskland har brukt over 1000 milliarder euro okay. på over 30 000 vindmøller i Nord-Tyskland. Og det har blitt så mye vindmøller i Nord-Tyskland, de får ikke lov å bygge flere. I 2019, så nå dette året, så har de, ja, i fjor altså, så droppet altså, byggingen av vindmøller i Tyskland dramatisk, og nå står det helt stille. Nå bygges det ikke vindmøller lenger. Fordi nå bygger altså tyskerne vindmøllene her. Så Tyskland skal bygge her? Ja, det er Tyskland som står bak vindmøllene i Norge. De skal ikke... Tyskland startet det grønne skiftet, og nå skal de bygge her i Norge? Ja, fordi du skjønner, vindmøllene i Tyskland virker ikke. Der har man fått så store fluksasjoner i strømmen. Når disse vindmøllene leverer plutselig, det blåser opp, og så leverer de, så dytter de mange gigawatt inn i strømsystemet. Da må jo de koble ut kullkraftverkene sine. Det er ikke noe du kan skru av på en bryter, altså. Det er noe du fyrer opp og ned igjennom en uke. Sånn at det må liksom stå og gå, og så må du koble det ut, og så... Og så får du problemer med faseforskyvninger og masse sånn tekniske greier. Veldig mye problemer med det. Og resultatet er at for å beskytte strømnettet så må man altså koble ut... Propeller? Nei, det må du også. Ja. Men du må koble ut flere sånne områder av strømmen. Sånn roterende utkobling kalles det. I Sverige har man fått varsel om det. Om at du må liksom ha stearinlys og lommelykt hjemme, fordi strømmen din kan bli borte i 2 timer av gangen. Ok. Ja. Det er roterende utkoblinger er vanlig med vindkraft og greier. Det har gått litt tilbake i tid da, å begynne med det. Ja, det er helt absurd hele greia. Det er bare tull. Og det tyske, altså Tyskland har brukt så mye penger og så mye politisk kapital på vindmøller at fasiten der er kildeklar. Og Erna Solberg har altså ikke brydd seg en døyt om det. Det er helt uinteressant for henne. Og det advarselen var helt klar fra alle land. Vindmøller fungerer ikke. Og det er bare å ta en titt på strømregningen sin. Der tidligere du betalte strøm, ja. Så betaler du nå for strøm og nettleie. Grat. Nettleie er et interessant ord. Ja, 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 ja. Men hva betyr det? Ja, hva betyr det? Ja, hva betyr det? Nei, nettleie, det er ikke at du driver og leier nettet, skjønner du. For det er det at du skal betale for å bygge vindmøller. Nettleie i den sekkeposten som går nemlig ved likehold av strømnettet. Riktig. Men det var jo ikke noe stort issue her i Norge, fordi strømnettet var veldig, veldig godt vedlikeholdt. Ja. Alt fungerte. Ja. Så det var jo små kostnader der, men man skal jo bygge et helt nytt strømnett. Fordi vindmøller, det kan du ikke sette opp hvor som helst. Det må du sette opp på en fjelltopp 1000 mil fra folk, liksom. Og så må du legge strømkabel hele veien ned til der hvor strømkablene går, og så må du koble det på der. Så det blir et helt nytt strømnett som liksom skal fungere parallelt. Og det er veldig, veldig dyrt. Og du skal bygge veier til disse vindmøllene. Du skal bygge, det koster å konstruere dem selvfølgelig, og det koster å koble dem til. Og alt i alt så er dette så dyrt at det må finansieres på en eller annen måte, og det kunne finansieres gjennom grønne sertifikater. Det vet du sikkert hva er. Nei, jeg kjenner jeg får litt hudpinet av det den driver her. Ja, det er derfor folk bare gir opp og sier, nei, ja, ja, så blir det vindkraft, det er sikkert bra. Er ikke det, vet du?
bare tull. Det er en svindel. Går det an å få stoppet det? Nei. Det, er en... det kommer til å skje? Ja. Altså, de... altså alle kontraktene er tegnet for 10 år siden, eller for Gud vet mange år siden. Ja, så det er ikke mulig å få stoppet den prosessen man startet? Altså, det tapet er allerede tatt før vi har tapt det på en måte? Altså, da må man bryte kontrakt. Da må faktisk en regjering ha baller til å gå inn og si og fortelle disse utbyggerne at vet du hva, Norge har avsluttet all vindmøllesatsing. Det skal vi ikke ha i Norge, men det vil jo koste milliarder det også. Jo, ja, men det er billigere lær da. Ja, det er det. Men altså... Så det kommer om vi vil eller ikke? Ja, jeg har mistanke om det, fordi Erna Solberg som da styrer regjeringen, hun er sjef for regjeringen, hun ansetter selvfølgelig folk som er for hennes politikk, og krever selvfølgelig at folk som jobber for henne også følger firmaets, firmaets pålegg. Så jeg tror ingen kommer til å si det. Men som sagt, dette er svindel, det er det. Det er regnspikk av svindel fra ende til annen. Det kommer ikke til å virke. Strømprisen i Norge kommer til å gå opp til 2,50 kr for kilowattimen. Fordi, du skjønner, tyskerne de skjønner jo at vindmøller ikke virker. Det skjønner. Ja, derfor bygger de her nå. Da. Men de tenker som sagt at planen nå, blant disse geniene, det er jo det at hvis det ikke blåser i Tyskland, ja, så blir vindstille der, så blåser det kanskje her. Og da kan vi dytte strømmen vår over dit. Ikke sant? Og det er derfor man bygger utenlandskabler til mange titals milliarder kroner. Ja, vi snakker ikke en skjøtlegning fra biltema her? Eller sånn. Nei, den er nok ganske sjuk. Den er nok en stor og svær greie som kan overføre noen kilowatt og gigawatt. Sånn at da skal man dytte liksom strøm, og det er planen over hele Europa. Altså Frankrike, Tyskland, Belgia, Danmark, Norge, Sverige, alle disse landene de skal altså og England, de skal da begynne å dytte denne strømmen frem og tilbake, og der det ikke blåser, da skal de få strøm fra der det blåser. Da er selvfølgelig spørsmålet, ja, men hvis Norge får bare vindmøller, og får all strømmen sin fra vindmøller, da kan vi ikke dytte strømmen vår til Tyskland, for da blir vi sittende i mørket. Men, her i dag, da, det er jo strøm her nå, så vi har jo strøm. Ja, det har vi. Her i dag så har vi strøm. Det har vi. Og det kommer da i hovedsak fra vannkraft, ikke sant? Det kommer fra vannkraft. Ja. Så det dekker oss nå i Norge? Den kommer fra vannkraft, dekker oss i Norge. Skal de legge ned vannkraften da? Nei, det kan de jo ikke gjøre. De skal dytte vannkraften til Tyskland. Fordi Tyskland vil ikke... Ja, nei, du skjønner, Tyskland vil ikke ha vindmøllestrømmen vår. Den er helt ubrukelig, for den varierer med voldsomme svingninger fra liksom... Kødder du meg med nå, eller? Nei, jeg kødder ikke det helt. Alle disse skjemaene er fullt tilgjengelige. Jeg har et... Seriøst? Altså... Ja, nei, jeg kødder ikke. Men Tyskland vil ikke ha den strømmen. De vil ha jevn, solid... Norsk fin strøm. Som nå kalles backup-strøm. Ok. Som liksom kan regulere nettet når disse vindmøllene plutselig slutter å snurre. Og da vil de ha vannkraften vår, for den er så genial. Men hvis de tar av vannkraften vår, så må jo vi ha noe kraft, sånn at da bygger vi vindmøller, så får vi vindmøllekraft i stedet, og dyrstrøm, og roterende utkoblinger rundt omkring i Norge. Kommer til å skje. Jeg kjenner jeg gidder ikke å forholde meg til dette her. Liksom. Altså. Nei, altså, jeg har en bok her. Den heter The Wind Farm Scam. Ja. Den er skrevet av John Etherington i 2009. En engelsk fyr som har satt seg inn i vindmøllegreiene i England. Det må jo gå noe for å stoppe dette her. Er det ikke noen fornuftige folk som sitter på... Nei, det er det ikke. Ikke når det kommer til vindkraft. Og ikke når det kommer til det grønne skiftet. Fordi bak all denne galskapen, selv om vindkraft beviselig, altså ikke kutter noe CO2. Det gjør det ikke. Fordi okay, da ville det skjedd i Tyskland. Men Tysklands CO2-utslipp er omtrent, ja, de har falt litt grann, det hjelper litt grann, men det er så lite. Fordi ingen snakker om hva dette koster, ikke sant? Det er jo det som er helt uinteressant. Det koster hva det koster vel. Og bak dette ligger jo da selvfølgelig det grønne skiftet og den store utslettelsen som truer oss alle og er rett rundt hjørnet, og nå er det krise. Som også bare er svindel. Ja, for det er jo noen som utgangspunktet så skulle Aker Brygge lugge ned vatten, da skulle ikke det? 20 år siden.
20 år siden. Ja, vi venter fortsatt, men det er faktisk pussig nok, oss som har bodd i Oslo, så er faktisk vannstanden nøyaktig like høy. Og operan, altså hvis man var så veldig bekymret, så er det jo veldig snart at de skal bygge operan. Og, ja. Altså de største byggeprosjektene i Oslo, de ligger jo da, det Deichmanske bibliotek og Munchmuseet og operan, det ligger jo sjøkanten. Så hvis man virkelig trodde på dette, så ville man ikke gjort det. Men, og, altså, hva kan det norske, hva kan vi gjøre for å få stoppet det pisset her? Altså, jeg er jo politiker, så jeg kan ikke oppfordre folk til sivil ulydighet. Det kan jeg ikke gjøre, men jeg må jo ærlig talt si at til folk på Frøya, der burde man samle seg og sette seg ned rett foran bulldozerne. Jeg tror ikke det noe annet å gjøre. Jeg tror rett og slett skal man stoppe dette. Men blir ikke det bare en ukestopp, og så får du rydda den bort? Altså, det er begrenset lenge du kan sitte for en bulldozer også. Ja, nei, altså, det er dessverre. Men altså, det aller beste... Men Erna tar det ikke på alle, hører jeg ikke på. Altså, det er ikke, de tar det ikke, de prater ikke om det helt tatt. Vi bare kjører. Ja, altså, det aller beste folk kan gjøre, det er å slutte å stemme på politikere som er for det grønne skiftet, og tror på klimahysteriet, og vil ha vindmøller i Norge. Slutt å stemme på dem. Gi dem en skikkelig smekk, for er det noe politikere er redd for, så har de mistet stemmer og oppslutning. Altså da... Det er den eneste måten vi kan ta dem på. Eneste måten vi tar dem på, ja. Hvem er det største entreprenører som har skrevet de største kontraktene her? Hakkepeiling. Nei. Det vet jeg ikke. Det må være noen som sitter og soper inn noen kroner. De soper inn så mye kroner. Og det beste er at dette er helt risikofritt. Å bygge vindmøller og ødelegge norsk natur med vindmøller er helt risikofritt. Du kan investere så mye du vil, for de vet at de får igjen penger gjennom subsidier, altså de grønne sertifikatene. Ja. Og grønne sertifikater kan jeg selvfølgelig prate om, men det kan jeg prate om sånn cirka et kvarter, men det kommer ikke til å skjønne det likevel. Nei. Fordi det er altså... Men for å si det kort og godt, så er det sånn at grønne sertifikater, det er noe vindmølleprodusenter selger. Ja, så klart. Som vanlige kraftprodusenter er nødt til å kjøpe. Så vindmøllene får penger. Og alt dette er drevet av subsidier, sånn at vindmøllestrømmen får liksom forkjørsrett. Og det er et alldeles absurd system som er veldig, veldig vanskelig å forstå, men det koker ned til, det er rett og slett at for å bygge og drive vindmøller, så trenger man offentlige penger, kort og godt. Og det er en sånn... Pluss penger av årets. Ja. Ja, og det er jo offentlige penger av årets. Det er de offentlige pengene. Mye koster det å vedlikeholde en sånn propeller? Vet du, er det Altså vindmøller, de tallene jeg har fått, det er jo, altså det blir litt tenkt på tall, fordi det kommer litt an på hvor de står, det kommer an på hvor store de er, det kommer an på tilgjengelighet og hvor gamle de er, og så videre, men det spriker tallene ganske mye, og det er klart, hvis du spør vindkraftindustrien, som selger vindmøller, da sier han, den leverer 5 gigawatt, den varer 20 år, og det blir så fint. Mm. Ja, men store vindmøller er egentlig litt mer problematiske enn små, fordi når vinden blir borte, så blir jo da desto mer strøm borte. Ja, ja. Sånn at de er mer effektive og produserer mer strøm når det blåser, akkurat passe, noe det sjelden gjør. Men det er klart at når strøm blir borte, så blir mengden strøm blir borte, den er tilsvarende større. Ja. Sånn at problemet egentlig bare eskalerer. Og i det tilfellet der, da, så når vi skal da fylle på med strøm der, så har vi jo solgt den til Tyskland allerede. Ja, det... Fra vannkraften vår. Og de lever jo ikke evig. Jo større disse vindmøllene blir, desto kortere tid lever de, eller sånn har det i hvert fall sett ut så langt. Og grunnen til det er jo selvfølgelig at belastningene på disse propellene, når de på denne størrelsen, i kastevind, så kan man jo tenke på hvor mange krefter som går gjennom dette. Og i tillegg så må jo vindmøller ha strømforsyning når det ikke blåser. Ok. Ja, nei, du skjønner det at de trenger strøm for å holde hydraulikken operativ, sånn at de kan snu seg etter vinden, sånn i tilfellet begynner å blåse, eller å fedre propellene og sånt, så de har styring på dem, så de trenger strøm fra strømnettet for å fungere. Så i det hele tatt, men altså, det fungerte ikke i USA på 80-tallet. Nei. Det fungerer ikke i England, og den boken her beviser det. Her er alle tallene, alle kurvene, for de som måtte være interessert. Det var ikke Erna Solberg. Og det fungerer ikke i Danmark, det fungerer ikke i Tyskland, og det kommer ikke til å fungere her. Sånn er det. Det er ikke noen løsning, det er faktisk å skape problemer. Og det er helt meningsløst, fordi altså, Norge hadde det grønne skiftet for 100 år siden. Mm. Vi har ingen kullkraft. Nei. Så vi trengte ikke vindmøller, så ødeleggelsen som foregår av skjærgården nå er totalt unødvendig og blir gjort
bare på grunn av at Tyskland har skapt problemer for sin egen strømforsyning. Så skal vi rette opp på det. Så skal vi redde det. Men vi vet jo hvor gode venner Erna Solberg og Angela Merkel er, sånn at, ja. Hvorfor skal vi imponere andre politikere i andre land hele tiden? Ja, Norge skal alltid være best i verden på alt. Det er jo sånn det er. Dette er sånn norsk... Det var en... For 20 år siden så hørte jeg en som jobbet innenfor EU. Han sa han... De hadde en norsk vits om liksom nordmenn. Og det var en EU-fisker som kommer inn til havna. Og så spør folk på kaja, har du fått noe? Ja, sier han, jeg har fått 8 hektoliter euroreker, og så har jeg fått 1 norsk reke. En norsk reke? Hvordan vet du det? Det er veldig enkelt. Den ligger på toppen av alle de andre. Banker seg på brøst og sier, jeg er en hummer, jeg er en hummer, jeg er en hummer. Enkelt og greit. Jeg vet ikke hvordan nordmenn blei, norsk politikk blei sånn, fordi den norske folkesjela er jo ikke sånn. Ja, men altså... Driver Erna og på en måte skal posjonere seg for et eller annet... politisk være europeisk, altså hvorfor går det med på sånn? Altså, jeg ser han, Jens der er jo NATO nå greier. Altså, alle politikere, eller i hvert fall veldig mange, nå skal ikke jeg snakke stygt om alle politikere, nei. Det brems litt her. Ja. 95% av alle politikere i Norge er ubetalte. Ja. Okay? De jobber på fritida, de jobber for hjembygda si, for hjembyen sin. Ja. De får bare penutte for å gjøre dette. De bruker fritida si. Det er som å være fotballtrener for Lilleputt-laget. Og all ære til folk som går inn i politikken, uansett parti, bryr jeg meg ikke om. Mm. Altså, er du med i partipolitikken og hjelper til å styre lokalpolitikken, så skal folk ha heder for det. Mm. Det synes jeg er kjempebra. Og i lokalpolitikken så samarbeider jo folk i alle retninger og partier og alt mulig rart. Det er mye, mye roligere sånn sett. Også inne i Oslo. Men problemet er at det er en del politikere som er veldig glad i makt og ute etter makt, og som jeg sier at folk som ønsker makt, de er minst egnet til det. Ja. Og de får rett og slett ofte, de gjør politikken til en egotripp, ja. Som skal liksom, jeg vet ikke, bekrefte deres eget ego, bekrefte deres karriere, og bekrefte dem som, og så blir det rett og slett sånn at man blir svelget av storpolitikk, og av hensyn, og av hestehandling, og sånne ting, og så glemmer man det å ha integritet og ryggrad, og tenke på hva som er viktig for en politiker, og det er faktisk hjemlandet ditt. Det er, du jobber også, altså norske politikere, Erna Solberg, er ikke valgt av tyskere. Nei. Hun er valgt av nordmenn. Hun har én oppgave her i dette landet, og det er å ta vare på dette landet til beste for borgerne våre, til vår kultur og norsk næringsliv. Og alt annet, selv om hun tar avgjørelser som går ut over andre, ja, så er det faktisk del av jobben hennes. Ja. Hun skal ikke redde verden. Det er ikke dem som har valgt henne. Da får hun slutte som statsminister og ta seg jobb i FN. Da kan hun redde verden. Men hun skal altså hennes jobb, det er å passe på Norge, og det gjør hun ikke, etter min mening. Det er ikke godt nok. Nå, jeg kjenner jo ikke Erna, men... Nei, ikke heller. Da vil jeg kanskje ikke sagt det. Nei, men hun virker jo ikke ond. Nei. Ja, altså, jeg tror ikke hun er sånn, altså at det er et slemt menneske. Nei, hun er ikke noe slemt menneske. Men dette der virker jo helt klin koko. Ja, det er helt klin koko. Det er fordi hun er dårlig rådgivere, og hun... Hva svarer til det når folk stiller spørsmål? Jeg svarer ikke på det, tror jeg ikke. Hun, det kommer med det vanlige, sånn, jo, men vi må se helheten, du vet hvordan politikere prater, og sånn. Det som er viktig nå, det er å se fremover. Det er, men... Dette her er... Tilfølgelig kunne sett litt bakover, altså sett hva andre har drømme. Ja, det er... Men altså, man får rett og slett... Vi må jo få stoppet det her, altså... Ja, men du må huske på at når du sitter som minister, så får du veldig mye mailer fra sinte folk, ja. Og glade folk, og lykkelige folk, og så videre. Du får mye mailer, det er liksom sikkert hundrevis av mailer som strømmer inn hver dag, og det er bra. Men... Vanlige folk kan ikke komme på kontoret ditt, avtale, møter og så videre, sånn som PR-folk kan gjøre, sånn som bedriftsmennesker kan gjøre, sånn som folk fra NHO kan gjøre. Altså, det er en helt annen liga. De har mye større kontakt med hverandre, mye mer kontakt med hverandre. Og det er klart at når NHO, som er totalt svelget av klimahysteriet, i den grad at de ikke bryr seg om norsk næringsliv overhovedet lenger, men bare bryr seg om at vi redder jordens klima,
Når de kommer til Erna Solberg og sier at vindmøller, det må vi ha, for vi må redde jorda, det er det viktigste, så skjønner jeg at Erna Solberg tror på det, fordi dette er jo flinke folk, det er dyktige folk, det er men altså jeg skulle ønske... Når det er flinke og dyktige folk, ja. Og de er mennesker dem også, hvordan klarer de å forsvare for seg selv at de tråkker på sin egen nasjon? Tjener penger. Vet du hva de tjener, eller? Nei. Mye. Veldig mye. Det sitter du der da. Altså, hvis du er PR-rådgiver, hvis du jobber i PR-avdelingen for en av vindmølleindustrien, altså, da, for det første tror du antageligvis på dette, ellers vil du neppe tatt jobben. Ja, ja, ja. Men uansett så har du en jobb å gjøre. Du har en jobb å selge vindmøller, det er kjempefint. Og så lager du glansa brosjyr, og så har du PowerPoint-presentasjon, og jo mer piler og dotter og grafer du har på en PowerPoint, jo riktigere blir det. Og så overbeviser du alle politikere om at dette er genialt. Og så er det altså ingen politikere som sier, det der var da litt av en påstand. Er det virkelig sant? Mm-hmm. Og så begynner du å grave på egen hånd, for det har som regel ikke politikere tid, for det er mye å gjøre. Mm. Det er det, i hvert fall når du sitter i toppolitikk. Ja, de har sikkert det. Så da må du liksom stole på folk rundt deg, men så får man rett og slett skjev info. Nå er det mye info som tilsier at dette de driver nå er dumt. Det må jo stoppes. Ja, det burde stoppes. Ja, ja. Hvor er det? Ja. Er det utlandske aktører som skal bygge det også, eller? Ja, det er det helt sikkert. Det er det. Altså, jeg vet ikke hvor mange... Hvilke prosjekter er i gang nå? Eller altså, hvor... Den mest kjente nå er jo Frøya, da, hvordan man driver. Men det er jo mange... Man kan bare gå inn på Facebook, og så ser man mange av disse her aksjonsgrupper mot vindmøller i skjærgården. Altså, det er mange av dem, det som gjør at jeg er litt opptatt av Frøya, det som er litt pussig der, det er jo det at dette er det stedet hvor... Man bygde vindmøller først i Norge. De har hatt vindmøller som stod og snurret der i... Ja, de burde vite. De burde vite det. Altså, ja. Hva er det innbyggerne der ikke helt fikk med seg? Det synes jeg var litt... Og det er litt synd. De fikk kanskje ikke valget. Nei, men altså, som sagt, det er... hvor skal du lage middag, eller skal du sette deg ned og lese en teknisk rapport fra NVE? Hva er viktig i hverdagen din? Jeg skjønner at folk ikke har sett dette komme. Det skjønner jeg veldig, veldig godt. Men jeg var ikke klar at det var så drøyt. Det er helt... Vindmøller har aldri virket noe sted og kommer aldri til å virke noe sted. Men miljøsida da, ta bygginga og propellen. Jeg ser mange forhold med fugleliv og faunvind. Ja. Hvilken bakside må vi regne med å tåle der? Hva må vi betale miljømessig på dette her? Jeg skrev en artikkel om det amerikanske... vindrøsjet. Mhm. Da må folk gå inn på document.no og søke der, eller det beste er egentlig å søke Kent Andersen Vindmøller og document.no. Håper mange leser Document, det er Norges største alternative frie media med over 400 000 lesere i måneden, så der får man altså vi skriver fakta uansett hvem som sitter ved makten. Så enkelt er det. Det bryr vi oss ikke noe om. Vi driver med ekte journalistikk. Og da jeg jobbet med denne her The Wind Scam i USA på 80-tallet, så viste det seg altså at en av vindmølleoperatørene der, de måtte også søke om jaktlisens på ørn. Ja vel? Ja, du skjønner det at ved en liten inkurie så hadde man også lagt en av disse vindfarmene man skulle bygge, og det var ganske mange vindmøller man bygde, men det var fire svære vindfarmer man bygde, og en av dem ble lagt rett i trekken for, altså hovedtrekket for rovfugl og vildfugl og masse sånn fugletrekk da. Og det gjorde at man måtte stenge hele dritten ned i 5 måneder i året, eller 3 måneder i året, jeg husker ikke, rundt der. Ja. Fordi da altså ikke slå ihjel fugl, fordi altså vindmøller eter flaggemus, fugl, ja, det går i mitt fall, insekter også. Ja, altså. Altså når du er ørn, så er du liksom, da er du på toppen av næringskjeden, og du driver og flagrer rundt og stuper ned i 250 km i timen, men spissen på en vindmølle, den vindmølleblad, den kommer i 300-400 km i timen, og det finnes ikke dyr i hele naturen som er i stand til å reagere på det. Så det klipper ørn i stykker, det klipper fugler i stykker, det klipper insekter i stykker og flaggemus og alt mulig rart og eter opp. Og det var også helt klart fra vindmølleskandalen i USA på 80-tallet. Alle tallene er der. Akkurat det samme har skjedd i Danmark. Akkurat det samme har skjedd i Tyskland. Altså hvis du tenker sånn der, om det er på Frøya eller hva, altså,
hvor stort inngrep kommer det til å bli? Tenker du sånn, har du noen skala på det? Ja, det kommer til å bli fullstendig rasert. Altså, det, du snakker en utryddelse liksom? Nei, det tror jeg ikke, men det blir nok, jeg vet ikke hvor mye bestand vi faller med, men det er klart at det er en kjempetrussel for havørn. Det er en kjempetrussel. Det er ikke så det er det. Veldig mye tann, eller har vi det? Ja, nei. Altså, jo, bestanden har vi tatt seg av litt, til hva jeg har hørt i hvert fall, og så er det mulig at den lever jo på stedet hvor de ikke skal bygge vindmøller. Det spiller jo altså ingen rolle, fordi byggingen av disse vindturbinene er fullstendig unødvendig. Det er helt unødvendig, kommer ikke til å hjelpe noen ting. Det er bare dyrt, det er dumt, og det er farlig. Sånn at, altså, det er litt sånn, jeg altså, ser... Hvis 30% av det du sier her nå er høgd i sten og sant, det er sant. Så skjønner vi fortsatt at enda så går vi ikke på. Er ikke jeg som har skrevet det? Selv om jeg bare driver og leser. Jeg leser NVE-papirer, jeg leser papirer fra disse vindmølleprodusentene, jeg leser hva som skjer i Tyskland. Jeg driver og graver og graver og graver som gravende journalistikk, og denne boka er veldig nyttig, for det her står alt samlet, og den er fra 2009. Så når man hevder at nå er det kjempesuksess med vindmøller i England, så lyver man, rett og slett. Da ljuger man. Og så skal man selvfølgelig flytte disse vindmøllene ut i havet i stedet. Lett litt vedlikehold, vil jeg tro. Ja, det kan du tro. Ligger med båt og venter på god vær. Ting som lager strøm plassert ut i saltvann. Tenk litt over den. Tenk litt over den. Den er fin, skjønner du. Ja. Det, jeg vet ikke, det koster sikkert 5 eller 10 ganger så mye som å bygge en landvindmølle, og de kommer ikke, og så alle tenker at ja, men det blåser jo på havet hele tiden. Nei, gjør ikke det. Det er havvindmøller leverer strøm akkurat som landvindmøller omtrent 30% av tiden. Det er enten blåser det for lite, eller så blåser det alt for mye. Og så har du i tillegg har du da problemer med kastevind, ising er en kjempeproblem ute i Nordsjøen. Så ved likehold og drive og banke is av disse her, man krever gjerne helikopter og sånt nå for å stoppe vindmøller, så må du bankeløs med helikopter. Så seriøst? Ja. Så det er jo livsfarlig å stå i nærheten av vindmøller i isingsforhold, for disse propellene de driver jo og slenger isklumper på flere kilo vegg mellom, ikke sant? Så, og dette skjer altså i landet, hvor hvis du er hytteeier, ja, så kjøper du en dynamittkubbe, og så tenker du, nå skal jeg lage meg en grillplass. Og så tar du og sprenger vekk et lite hjørne av et lite svaber. Mm. Hva er det som skjer da? Det blir arrestert. Ja, det gjør du. Får du bot? Ja, sikkert. Ja, det gjør du sikkert. Og så må du sette alt sammen på plass igjen. Og så må du rive alt. Men tyskere, som skal rasere kvadratkilometer med uberørt natur og svaber, det er helt greit. Hæ? Tenk på det. Det er sånne folk som styrer dette. Hvor er det grønne oppi der? Det finnes ikke noe grønt oppi det. Det er bare vås. Bare tull. Bare tull. Altså vindmøller er helt avhengig av at det står et kraftnett og driver og tar over strømleveransene når vindmøllen og vind blåser slutter å blåse. Det er det grønne skiftet og der, det er vel og bra. Vi skal tenke på planeten vår, så tenke på unga våre som skal bo her også. Mm. Hvor mye sannhet er det at det er? Jeg har jo sånn følelse at dette er bare en måte de kan tre på oss mer avgifter på. Nei, altså klimavariasjoner er jo 100% sant. Global oppvarming er jo 100% sant. Ja. Ja, det er det. Her er det bare et lite problem, og det er at klimavariasjoner, det blir litt grann varmere. Det har blitt sånn cirka 0,8 grader varmere de siste 160 årene på jorda. Ok, så hadde de hatt vindmøller for 160 år siden, så hadde det ikke vært varmere nå da? Nei, det hadde det nok vært, fordi hvis man leser bakover i aviser, så ser man i aviser fra 1900-tallet, 1930, at nå har det blitt mye varmere, og breene trekker seg tilbake, nå har det blitt varmere, det er bekymringer, altså klimabekymringer har eksistert til alle tider. Sånn var det på 1600-tallet, 1700-tallet, 1800-tallet, det ble varmere, det ble kaldere, og dette varierer. Folk som levde på 70-tallet, som var litt grann opp i året på 70-tallet, kan huske at det 70-tallet, da gikk det isbryter i Drammensfjorden og på Oslofjorden. Ja. Okay. Ja, da gikk det ofte isbryter, fordi det var litt grann kaldere på 70-tallet, og så ble det litt grann varmere på 80-tallet. Okay. Men det er bare det at de siste 20 årene så har det vært relativt flatt, liten oppvarming. Og disse variasjonene, og her er poenget, disse variasjonene som er på liksom en halv grad, en grad over 100 år og 10 år, 30, 40, 50 år, de er helt random, de er helt uten system.
og de er helt uforutsigelige, og de er helt normale, og det har alltid vært sånn. Altid. Altså, ja. Så hvis man er såkalt klimaforsker og sier at jeg vet hvordan hvilken vei klima vil gå, om det blir varmere eller kaldere om 5 år, så lyver de. Det er ikke mulig. Nei, det er ikke så det er ikke noen planeter som avgjør. Nei, det er ikke mulig. Du kan lage en, altså det blir litt grann som værmelding, på sånn langsikt værmelding. Ja. Værmelding kan si at om en time så det skyer her ute, det kan vi si. Det er lett. Det kan hvem som helst gjøre. En god meteorolog kan si at i morgen så blir det klare vær, og det kan man kanskje si 5 dager, men da begynner usikkerheten å bli veldig stor. Altså. Ja. Så langtidsvarsel strekker seg liksom ikke så særlig lenger, og samme er det med klima. Du kan si at neste år så blir nok klima ganske likt det vi har nå, men deretter, det er ingen som vet. Ja, men de har jo spådd at vannet skal gå på ditt og datt. Altså. Ja, altså, men her er det hvem skal du stole på? Hvem skal du stole på? Skal du stole på folk som jobber innenfor klimaindustrien, enten innenfor aksjonsgrupper eller innenfor de som tjener penger på det? Folk du ikke kjenner, sånn som Al Gore, som har tatt konsekvent feil i 30 år. Eller skal du stole på oldemor, som 80 år, og sier at nei, vet du hva, klima akkurat som det før. Ja. Det går litt opp, og det går. Hvem skal du stole på? Nei, jeg tar hele skal du stole på en minister som sier at nå er det krise, og alle burde bli redde, og unga våre burde legge seg i angst? Eller skal du lokke opp vinduet og titte ut og si at, unnskyld meg, men... Det er jo akkurat som det var. Jeg har bodd her i 40 år. Jeg skjønner at det er økonomi, men hva er poenget med å skremme folk så fælt på det her? Penger. Penger og makt. Hva er den største klimabølla i verden nå, tenker du? Hva er liksom... Greta Thunberg. Eller ikke stakkars lille Greta Thunberg, for hun et lite fjols med en diagnose som ikke skjønner noen ting av det hun prater om. Ja. Men apparatet bak henne, det er nok det største. Og det er jo fordi altså, dette oppstod rett og slett som en nødløsning, fordi man skjønte at altså, klima har jo ikke blitt noe særlig varme. Det finnes jo ikke noe klimakrise der ute. Altså, gikk du på ski i fjor? Ja. Ja, du skulle ikke ha gjort det. Nei, jeg skulle ikke gjort det. Altså, hadde disse menneskene hatt rett, så kunne du ikke gjort det. Nei. Men du gikk på ski i fjor, de tar feil. Og da er det veldig dumt å si at ja, men nå har de rett. Nå kan vi stole på dem, men de kan ikke det, fordi de vet ikke hvordan klima blir. Det kan bli varmere, kan være. Ja. Men det er, vi er inn sånn rent geologisk. Hvis man ser dette over 1 million år, så er vi inne i en veldig varm periode nå. Mm. En veldig uvanlig periode, så sannsynligheten for at det blir kaldere, den er mye, mye større. Mm. Mye større sannsynlighet. Og... Hvis man spør solforskere, som jo IPCC aldri spør, og disse klimaforskerne aldri spør, så sier de at sola viser tendenser til å roe seg ned, og klima på jorden er laget av sola. Ja, ja, ja. Det er ikke noe annet som danner klima enn sola. Hvis sola var borte, ville vi ikke hatt noe klima. Nei, da ville vi vært ferdig. Så det sola gjør, og de svingningene man ser over for eksempel 1 million år, hvor man har 10 000 år med varme, og så er det 90 000 år med istid, 10 000 år med varme, 90 000 år med istid, det kan bare forklares gjennom solaktivitet. Det kan det. Og nå er vi inne i en varmeperiode som har vært omtrent 10 000 år. Den varmeperioden, der har man gått opp cirka 8 grader siden forrige istid da, i 10 000 år. Norge driver og hever seg fortsatt etter den istiden. Mm. Men uavhengig av oppvarming eller ikke, så bør vi på en måte tenke og ta vare på planeten vår. Absolutt. Ja, du skjønner det. Hva kan vi gjøre der, tenker du? Det er jo grunnen til at jeg var så opptatt. Det er grunnen til at jeg ble så opptatt av klimasaken. Det var jo nettopp at jeg var opptatt av miljøvern og naturvern. Ja. Altså du er glad i natur? Ja, jeg er kjempeglad i naturen. Jeg stoler ikke helt på skog. Når disse trærne rotter seg sammen til skog, da synes jeg blir skummelt. Særlig hvis mørket kommer. Bjønn og elg. Sånne ting. Jeg må si at jeg er ikke noen natur... Jeg går ikke tur i skog og mark. Nei. Ikke så mye. Men det er klart at det er vel ingen... Jeg har så langt ikke møtt noen av disse menneskene som har lyst til å søple til naturen mest mulig, kaste plast i naturen. Nei. Men det skjer jo da. Ja, det gjør det, men altså, nordmenn er altså de flinkeste og ryddigste og mest resirkulerende folk i hele verden, og samtidig er det altså nordmenn som skal skamme seg mest. Og når McDonald's kutter ut sugerør, plastsugerør, så sier jeg at
Da synes jeg kanskje McDonald's skulle jobbe litt mer med søppelhåndtering. Altså. Hvis de alle sugerørene deres ender opp I naturen, så kanskje de slutter å kaste dem der. Ja. Kjøp en kompaktor, ta vare på det og brenner det. Ja. Det hadde vært lurere enn å innføre pappsugerør, så jeg synes det var et dårlig signal fra McDonald's. Går ikke der lenger. Jeg begynte å gå på Burger King I stedet. Der får du plass til. Litt mer vettig skal. Ja, disse ekle pappsugerørene sitter fast I leppet. Det jævlig. Helt jævlig. Så og det å ta vare på naturen kjempeviktig, og naturvern kjempeviktig. Men klimasaken har ingenting med naturvern å gjøre. Ingenting. Null. Null. Men, hvis jeg hadde på en måte hatt mulighet til å gi deg de 500 milliarder der, og så sagt at bruk det på et eller annet for å bevare naturen, hvor burde vi bruke penger I stedet for vindmøller, hvis vi først skal dytte den type energi? Hva kan vi ta tak I som er fornuftig? Altså, hvis penger ville ikke gjort det, men hvis jeg var toppolitiker, Så ville jeg sagt at det vi trenger en populasjonskonferanse I Kyoto. Det vil si? Nei, altså vi trenger rett og slett å begynne å snakke om populasjonsveksten på jorda. Fordi det klart at alt vi bruker en funksjon av hvor mange som bruker. Ja. Det, altså, alle miljøproblemer på jorda, inklusive klima, hvis det en realitet, noe det ikke det skyldes jo populasjon, antall mennesker som forbruker, og da skal jo selvfølgelig vi hvite I Vesten, vi skal jo skylde for vi bruker mest. Ja. Det derimot ikke helt sant, fordi det klart at 1 milliard bruker mye, betyr ikke at de bruker mer enn 6 milliarder som bruker litt. Nei. Det regnestykket, det gir ikke seg selv, altså. Og hvis vi vokser til da 10 milliarder eller 12 milliarder, tenk på et tall, så det helt åpenbart at... Da går det mer sugerør. Da blir det mer sugerør. Og disse menneskene, de trenger mat, ja. Vann, energi, plass, klær. Og mat, det et resultat av jordbruk, som krever arealet. Altså, det derfor man høgger regnskog og natur. Du må jo lage jorder. Ja, du må ha mat med komfort et sted. Men kua kan ikke prompe med den, eller? Nei, så har du også sånne folk som han der Erik Solheim, da. Han SV-fyren. Han driver og flyr. Han driver og flyr over hele Europa, ikke sant? Flyr over hele Europa, og så han, dette fint. Så fint. Og så kommer han til Afrika, og liksom nedover I Amazonas, og så han, de kutter skaven. Har han flytt over et helt kontinent som ikke har skav igjen? Han helt idiot, eller? Altså, Europa var dekket av eikeskog. Danmark var eikeskog med små fiskevann og vakker natur og sånt. Og så fant man på 1600-tallet at kanskje vi skal bygge en båt eller noe. Så han, eik, det var bra å bygge båt da. Så bygde de masse båt. Og nå det bare jorder overalt. Så det jo en naturkatastrofe. Altså, hele Europa en naturkatastrofe, men det synes vi kjempefint. Men jeg ble veldig overrasket når land hvor det trenger mer folk, de må ha mer jordbruksareale, og det synes vi fæle greier. Ja. Så det helt på trynet hele greia. Så vi skulle jo hatt en populasjonskonferanse i Kyoto, hvor man samler alle landene og sier, hva gjør vi for noe? Fordi det helt åpenbart at I Kina så bygger man kullkraftverk for fulle mugger. De driver ikke med vindmølle. Jo, det gjør de forresten. Ja. Verdens største vindmølleform står faktisk I Kina. Ja, den gjør det. Ja, men særlig den sikkert I Norge da. Den virker ikke der, eller? Nei, den virker ikke der, eller? Så de bygger kullkraft, satser på det. India satser på kullkraft. Japan satser på kullkraft. Polen satser på kullkraft. Det bygges tusenvis av kullkraftverk. Altså, så hele det grønne... Det må jo være en bedre måte å lage strømmen på kullkraft, eller? Det kommer jo noe opp I skjønnen. Ja, vannkraft bedre. Ja. Ja, det det. Men den reneste og beste måten å lage kraft på, det vannkraft eller atomkraft. Det det. Hva problemet med atomkraft? Det jo wasten, da. Det jo rett og slett avfallsstoffene som... er farlig for mennesker sånn en million år fremover, eller dullion år fremover. Altså, don't go near it. Nå det jo noen som forsker på at man kanskje kan bruke atomavfall til å lage strøm også. Det litt spennende. Okay. Så et prosjekt om det. Men atomkraft helt rent. Veldig, veldig sikkert. Med tanke på hvor mange atomkraftverk som finnes rundt I verden, og hvor få mennesker som har dødd av det, så altså atomkraftverk ubegripelig sikkert. Og det klart at for hver ulykke eller hendelse som skjer, så blir dette som I flyverden. Man gjør det litt grann bedre. Så kan man selvfølgelig si Tjernobyl, og ja, men la oss si det sånn, det var ikke måten å bygge et atomkraftverk på. Det var en dårlig måte å gjøre det på. Og sånn gjør ikke Vesten, og sånn gjør man det ikke I moderne land.
Sånn at det, vi har hatt Fukushima, vi har hatt Chernobyl, og så har vi hatt Three Mile Island, og det er jo de tre incidentene som har vært. Mm. Og, mange er det, tror du? Er det på tusener? Ja, det er det nok. Altså, det er mange atomkraftverk, ja. Det er en dyr måte å gjøre det på, men også i tillegg så er jo amerikanerne har jo en del plassert ombord i noen båter og noen greier, da, vet du. Ja. U-båter og sånt. Ja. Jeg tror nesten det er flere atomkraftverk i U-båter og skip. Ja, for det fyrer dem sånn. Ja. Så, men det virker, og det er veldig, veldig effektivt. Og, altså, et atomkraftverk er jo egentlig en dampturbin. Da. Man bruker varmen til å... Akkurat som et kullkraftverk, altså, for å si det sånn. Bare man kan skape varme. Termalvarme er jo spennende. Så det er mange måter. Vi kan ikke ha uendelig mengde med kull i verden, eller? Jo, det har vi nesten. Ok, da fikk jeg svar på det. Ja, det har vi. Seriøst? Ja, det er så mye kull at det er, man sier, noen sier at vi har for 200 år, noen sier for 500 år, noen sier 800 år. I tillegg oppdager man stadig nye, man har kullreserver, man har oppdaget gigantiske kullreserver ute i Nordsjøen, som man ikke kan få opp, men man snakker om at kanskje man kan sette fyr på dem, og kontrollere forbrenningen under havet gjennom at man blåser inn oksygen. Ok. Fordi det er ikke noe oksygen der nede, og ingenting brenner uten oksygen, og da kan du regulere, og da kan du regulere varmen ved oksygeninnpumping. Denne teknologien finnes ikke enda, men man driver og forsker på det. Og det er klart at da har du egentlig et kraftverk som vi var i alt. Og så er det, men selvfølgelig, det slipper ut. Det er utslipp, det er CO2, men her er en annen pussy ting da. Og det er at CO2 er plantenæring. Ja. Uten CO2, så dør alt liv. Ja. Og langsomt har CO2-mengden i atmosfæren gått nedover og nedover og nedover, helt fra urtiden. Liksom. Altså, det var liksom en topp rundt 200-300 millioner år siden, da liksom, det var veldig masse vulkanisme. Og så har det liksom langsomt gått nedover og nedover og nedover. Og planter dør ved rundt 150 parts per million. Ok. Da er det er sånn... vi trenger CO2. Ja, altså, så var det var da krøpet ned til rundt 200, så 200 parts per million, som er helt på kanten av hva egentlig plantelivet på jorda tåler. Okay. Og vår forbrenning av kull og olje og gass, det har fått det da opp i rundt 400 parts per million, altså doblet CO2-en i lufta, og det har gjort at avlingene vi har nå er mye, mye større enn det vi hadde for 100 år siden. Så potensialet i landbruket er mye, mye større. Trærne vokser mye fortere. Det blir høyere. Så hadde jorden hatt 200 parts per million CO2 i lufta, ja, nå så er det veldig tvilsomt at vi ville klart å fôre alle menneskene som bor på jorda. For avlingene ville vært mye mindre. Okay. Og dette er sånne ting som folk ikke vet og ikke har hørt om. Og ikke, men altså, det er... Altså, alt ligger der ute, det er bare å forske, men det er vanskelig å finne, fordi, og det er derfor det er nyttig med bøker om klima og om vindmøller og sånt, fordi hvis du går inn på internett, og så googler du climate change, ja, da, du kan holde på i 8 timer en dag, og du kommer aldri til å bli noen klokere. Fordi det spriker i alle retninger, det er påstander, det er forskningsrapporter, det er ditt, det er datt. Det kommer an på hvor man måler, hvordan man tolker resultatene, hvordan man regner ut, hvordan, altså, det er bare surr hele greia, og man må heve seg over det og si, gikk jeg på skivinter? Ja, hvor er den klimakrisen? For den er ikke her. Nei, ikke akkurat her. Og når noen da kommer og sier at, ja, men det kommer, da kan du si, ja, men du tok feil, du har tatt feil i 30 år, du har sagt det i 30 år, du tok feil, hvorfor har du rett nå? Fordi tegnen er tydelig, sier de da. Mm. Det er jo gruten i kaffekoppen de ser på, eller sånn? Det sa du også for 30 år siden. og det er noe en gang sånn at ingen vet hva klima gjør om 5 år. Det er de som påstår det, de lyver. De kan skjønne værmelding, de kan si at ja, jeg kan si om 5 dager så blir det solskinn, men ikke skyt meg hvis jeg tar feil. Nei. Det gjør aldri klimaforskerne som er betalt av denne industrien. De sier aldri at kanskje tar jeg feil. Det gjør de aldri. Du vil aldri høre noen si det. Og det er det som er det store, altså misbruket av vitenskap i dette her greiene. Det er rett og slett misbruket av vitenskap, for man har ikke den interessen av å falsifisere som man skal ha i vitenskap. Altså, i vitenskap er det å tvile. Da når noen kommer med bombastiske påstander om at jeg finner opp kaldfusjon, så skal...
vis meg det. Kan jeg, vis meg det og la meg etterprøve det. La meg prøve eksperimentet så jeg får samme resultat. Og når man også tar feil i 30 år, da... Men vi kan jo ikke prate klima uten å komme inn en batteribil. Har du noe... Jeg kjørte svigermors batteribil her ja. For noen uker siden. Det var bra, det var fin bil, altså. Det var bra? Det var kult. Ja. Kult. Altså, det, var, det funker det. Er det en god løsning? Nei. Bare tull. Hvorfor ikke? Det må være knapt å brenne. Altså, det blir litt altså, CO2 av det. Jeg vil ikke ha det, men, fordi mitt kjøremønster passer ikke det. Men, men hvis du kjører putter rundt i byen, og det klart at Tesla ser imponerende ut, og batteribiler har en stor fordel som for industrien, som mange ikke tenker på. Og det at de solid state. En bevegelig del. Ja. Mens en bilmotor med girkasse og clutch og hele pakka, det 400-500 deler. Og det klart at industrien går alltid mot solid state. Ja. Så de liker det. Problemet disse batteriene. Og så elbil i seg selv, altså det funker kjempefint. Men det batteriene som problemet. Og, altså, vet du... Et batteri på en Tesla veier rundt 350-400 kilo. Okay. Vet du hvor mye en dieseltank veier? Vet du hvor mye diesel veier som har like lang rekkevidde? Kanskje 30 kilo? Ja, 20 kilo, rundt 20-21 kilo. Så altså, du kjøper altså en bil som er liksom nesten et halvt tonn tyngre enn det den trenger å være. Og den bruker selvfølgelig masse energi. Og så kjører man rundt, og så har man da rekkevidde som er liksom... halvparten av hva jeg har på min urgamle Ford S-Max. Ja. Så de batteriene, og disse batteriene, de består da av sjeldne jordmetaller, som ikke så sjeldne, men gruvedrift i Kina, mye transport, mye lite miljøvennlige greier, og dette begrenset med ressurser. Og hvis man... Så du kan ikke bare lade så mye batteri du orker etter en tid som står for det? Altså det som vil skje da, det jo at prisen på batteri vil eksplodere. Men igjen, når man snakker om det grønne skiftet, så snakker man aldri om kostnader. Aldri hva det koster. Altså batteribil, altså ser du disse cruiseskipene som kommer inn, eller, altså, ja. Jeg vet ikke hva reglene er rundt på de maskinene der, men ungdom går på type råolje. Ja, bunkersolje og tungolje, ja, gjør nok det. Og det virker ikke sånn at de redere har fått noe... Nei, de... Man skal huske på at... jeg vet ikke, jeg har 10 næringslivsledere som sier at nå skal vi redde jorden. Hvor mange er det som tror på det egentlig? Ja, det er en, jeg vet ikke. Ja. Men det, altså, det er blitt populært. Det er sånn tegn i tida. Alle kaster seg på bølgen og masse hysteri. Det har det vært mye av her i Europa og verden før. Når alle sier at det er sant, så må det jo være sant. Men det er jo ganske ekstremt, for staten har jo gått inn rett og slett og tatt bort en hel dunge med avgifter hvis du velger å kjøpe batteribil. Helt sprøtt. Bomring, altså, men det er jo, vi blir veldig belønnet da, for å gå for den batteriløsningen. Det er genialt for bilindustrien i Tyskland. Du skjønner at tysk bilindustri det er under angrep fra tyske politikere, fordi tyske politikere de driver hele tiden. Dette er den viktigste industrien i Tyskland. Ja. Det er den største viktigste. Og så sier de tyske politikerne at nå må dere gjøre enda renere, så klarer de det. Og så lager de enda renere, så klarer de det. Og så nå må vi gjøre enda renere, og så sier teknikeren at det går ikke. Det går ikke, fordi å flytte en bil fra A til B, det tar så mange watt, og det er så mye watt i diesel. Sånn at vi kan ikke trylle. Nei. Men det forstår ikke politikere, for de kan ingenting om teknologi. Så de bare forlanger det, og så får du dieselgate, som det heter i Tyskland, hvor du hadde dieselskandalen, hvor man hadde jukset med utslipp og alt det der. Ja, den greia der. Så jo 10.000 av biler står lagret langt ute i hytta heit, fordi man får ikke solgt, og det feil. Seriøst? Ja. Og dette et angrep på den tyske bilindustrien. Ja. Så de klør seg hun og gjør så godt de kan, men så sier jo politikerne i Tyskland at nå må dere lage batteribiler, fordi det vil redde jorda. Okay. Ja, kjøpefest på nye biler, det skal redde jorda. Ja, er det sant? og så må jo da disse bilfabrikkene begynne å lage det, men de lager selvfølgelig ikke biler. Disse elbilene blir ikke laget på de store transportbåndene, de store samlebåndene. De blir laget på liksom sidene, det liksom eksperimentelt. Men det må de gjøre. Og så tenker de at herregud, de blir jævla dyre, disse bilene. Unnskyld, språket. De blir veldig, veldig dyre. Altså en batteribil koster jo veldig mye å produsere i forhold til en vanlig bensinbil. Men pussy nok, så finnes det ett land i verden hvor en batteribil, å produsere den, koster like mye som en vanlig bil koster med avgifter. Mm-hmm. Ja,
Sånn at en batteribil i Norge, den koster omtrent det samme som alle andre biler koster, hvis du ikke gir avgifter på den bilen. Mm. Og dermed sånn, så kan du kjøpe da en sånn halv million bil, ikke sant? Da er det, hvis du kjøper en bil til en halv million, så er det nesten halvparten avgifter, hvis det diesel og bensin. Mm. Men som batteribil, den koster halv million, og da kan liksom fabrikken solge den her, tjene penger, og derfor dytter man elbiler inn i Norge, fordi det er et eneste marked i Europa omtrent, hvor man altså får sånne subsidier, og man får, ja. Og nordmenn er jo dritglad, ikke sant? Jeg mener, hvis du skal slippe å betale årsavgifter og hurra meg rundt og bomringer og alle disse avgiftene, og uten moms til og med, så kjøper du jo en sånn bil, klart det. Du får, i stedet for å betale masse avgifter, så kjøper du enda finere bil og kjøper Tesla. Og så har kommer du, det til å påvirke klima nå at du kjører batteri, tror du? Nei, ingenting. Bare tull. Bare tull. Altså særlig fordi Norden, altså, disse bilene lades fra vannkraft. I Tyskland så lades den fra kullkraft. Så det gjør ikke noen forskjell. Altså, en elbil lager jo ikke strøm. Nei. Den gjør ikke det. Den bruker strøm. Så alt kommer an på hvor du henter strømmen fra. Mm. Og, men faen, strømnettet må utbygges det også, hvis du skal lade alle disse biler ut. Ja, må det. Det går noe galt. Det. Men det er jo det de holder på med, da. Så ja. De driver jo og forsterker gjennom å bygge vindmøller, og det gir jo en sånn bieffekt at man får mer strøm. Men, altså... Det redder kanskje bilismen, og det redder økonomien til folk at de kan kjøre batteribil i stedet for, men det redder ikke noe annet. Du kan ikke redde, altså her sitter altså en gjeng med sosialister og grønne gærninger og sier at nå skal vi slutte å forbruke. Kjøp en ny bil til 800 000, så redder du jorda. Hæ? Har du røyka? Ja. Har du hørt klikka for deg? Du må skjønne at, altså, hvorfor sier du ikke heller, du, behold den gamle dieselbilen din. Og så kjører vi den i 20 år i stedet for, så slipper en fabrikk å lage en ny bil. Mm. Vil ikke det være litt bedre? Nei, det sier de ikke. Alle skal kjøpe en ny bil. Nå skal du bytte ut hele bilparken i Norge innen 2030. Alt skal vekk. Kjøp nytt. For vi må redde jorda, skjønner du, for det er så mye forbruk. Hvor dum går han å bli? Det er en total kortslutning. Baksiden på en sånn elbil, altså nå på bensinbiler, så... Når de er ferdige, så blir de høgd opp og i grove trekk resirkulert. Ja, elbiler varer sjelden så lenge. Det har jeg også skrevet en artikkel. Altså, har du kortere levetid enn en dieselmotor? Det er ingen som egentlig vet. Fordi den elbilboomen i Norge har kommet så fort at ingen vet egentlig hva som vil skje om 5 år. Fordi om 5 år så begynner liksom garantien, det er jo garanti på disse batteriene, og det funker veldig fint. De mister litt grann kraft sånn jevnt og trygt etter hvert, sånn ganske forutsigelig. Men ingen vet hva som skjer når garantitiden går ut, og problemet er at noen bilbatterier, de får feil eller kortslutter, eller de virker bare, de bare slutter å virke, vil bare ikke mer. Å bytte en sånn batteripakke, det koster, tenk på et tall mellom 70.000 og 300.000. Alt etter bilen. Ja. Og hvis en bil da er 8-10 år gammel, så er jo ikke det lønt verdt. Da er det jo bare å kassere. Men får du med gjenbrukt de batteriene da? De har såpass... Ja, altså det kan man selvfølgelig gjøre. Man har snakket om det at man skal ta gamle batterier og ta dem fra hverandre og resirkulere dem, eller man kan bruke dem til å lagre strøm fra vindmøller. Mm. Det er mye science fiction, men når man begynner å regne på det, altså hvis man gjør matematikken bak... Så ser man at det... Men forhold til batterigreier, mente jeg hørte et eller annet med han Musk, han Tesla-gubben, at han er innsert til å ha bilen tilbake, at du får pant på bilene. Ja. Det må jo være et eller annet han driver og grubler på der. Ja, det kan godt være det. Det er noen råvarer han er ute etter. Vi får se da. Altså, nå har Tesla holdt på i over 15 år, og de har aldri levert et overskudd. Så... Var ikke det? Nei, aldri. Så det har vært en, jeg tror det var et par med en kvartal hvor de klarte det, men ellers så går det dundrende underskudd, og det er jo mange i USA som lurer på om fabrikken overlever. Vi får håpe at det, men det er jo ikke noe fare for folk som har kjøpt bilene, fordi de har sine garantier. Men problemet er jo når en sånn elbil blir 10 år gammel, og det batteriet er 10 år gammelt, og det koster 300 000 å bytte. Hva er egentlig gammel Tesla verdt da? Altså hvordan vil, det er veldig forutsigelig på en dieselbil, men på en Tesla... Hva er en sånn bil egentlig verdt? Vil verditapet liksom ramle i bånd? Hvis batteri holder 3 mil, så er jo ikke bilen verdt noe. Og så har du en annen fare også, det er jo, som folk begynner å bli klar over nå, da, fordi nå får de jo en forsikringssmell, fordi det å reparere disse elbilene koster jo en formue, ikke sant? Du kan jo knuse speilet, koster 30 000 kroner. Ok.
For det finnes ikke deler. Disse elbilene lages på sidetransportbånd. Alle delene som produseres går til nye biler. Mm. Sånn at hvis du krasjer bilen og trenger en ny støtfanger og et speil, så må du faktisk ta da en bil av samlebåndet. Sånn har det i hvert fall vært inntil nå. Så må du ta en bil av samlebåndet, ta av speilet, ta skjermen, og så har du en bil stående der sånn halvferdig. Det gidder de ikke. Så i stedet da sier de at nei, da tar vi 30 000 for speil og 50 000 for fronten. Liksom. Det er masse elektronikk og dritt i det. Sånn er det. Så forsikringen kommer til å gå opp? Ja, den dobler seg nå på elbiler. Det er i hvert fall det som er signalisert fra forsikringsbransjen. Så får vi se da, hva som skjer. Men altså, det er et gammelt ordtak som nordmenn, altså sindige, rolige nordmenn, som jeg var så glad i, de var alltid litt grann sånn der, jeg tror jeg ser han litt grann, ja, men nå har det blitt sånn der, det er så mange som har blitt sånn der, åja, nå gjør jeg det, altså for alle andre gjør det. Ja. Altså, det går an å bruke huet litt grann og ta det litt grann med ro. Fordi, altså, det er ikke noe som er en fri lunsj. Altså hvis det ser for godt ut å være sant, og elbilgreiene i Norge har så langt vært det, ja, så er det gjerne for godt å være sant. Altså, det kommer alltid en rekyl på en av, altså, du kan ikke skyte med gevær uten å få deg en klapp på skulderen. Altså. Nei, det er sånn her bare. Ja. Det er noe med liv, der er det noe med liv og liksom hvordan... Det er oldemorat. Ja, liksom, ja. Altså, ting balanserer litt, så nei. Jeg er litt bekymret over det der sånn, altså. Det er, Dokument? Dokument.no. Hva er det, og når startet det, og hva er greia deres? Jo, det er rett og slett en fri, uavhengig riksavis, som startet for 15 år siden. Den er medlem av... av redaktørforeningen, som aviser flest. Meget seriøs. Liten, men vi går med overskudd. Har 400 000 lesere månedlig. Sånn cirka. Vi driver rett og slett med fri journalistikk, som driver med maktkritisk og kritisk undersøkende journalistikk. Bikker de sånn konspirasjonsteorier? Nei, altså jeg... altså alle sier at vi som er imot klima, vi har konspirasjonsteoriene betalt av oljeindustrien. Og hvis, ja. Hvis det er noen fra oljeindustrien der som har lyst til å gi meg en million, så er det... Ring meg! Ring meg, ok? Ja, det er bestikkbar. Må ikke noe, ingen andre hørte det, altså. Men, nei, altså, vi bygger oss opp langsomt, og vi merker en veldig, veldig sug etter ekte nyheter, etter fakta, etter... Altså, hvis du ser på Dagsrevyen, eller NRK nå, hvis du ser en debatt om klima der, så er det altså ingen som er skeptiske. Hva er for noe vits å ha debatt da? Da er det ikke debatt da. Nei, det er ikke det. Hva var motivasjonen til å starte en avis selv? Altså, det var rett og slett å starte som en blogg av den gamle radikaleren Hans Rustad, som jo var, han var jo dypt inne på venstre siden, langt ned i AKP-land og jobbet for Klassekampen og hele den pakka der sånn. Men som da har hatt denne klassereisen mot og funnet ut at sosialisme, det virker jo ikke. Så det er kanskje litt dumt å holde på med det. Fordi det lange løp så går ikke så bra, det merket jo Venezuela nå sist, og har da langsomt beveget seg, men det er jo ikke det, er ikke det at han på noen måte er høyreekstrem, det er ingen i Document som jobber som er høyreekstreme, vi er faktisk ganske bit på tre kritiske, men vi er veldig veldig sannhetsekstreme, det er vi vil ha fram sannheten, vi vil ha fram fakta, vi vil ha fram tallfakta, vi godtar ikke at folk kommer med grandiose påstander om dette eller hint, og vi er maktkritiske uansett hvem som sitter med makten. Så vi har veldig mange takknemlige lesere som da kan lese om ting som de aldri får høre om i så det er ikke politisk farga? Overhovedet ikke. Ikke egentlig, nei. Altså, nå er jo jeg FRP-politiker, men vi har jo folk som ikke er politikere, vi har gamle journalister der, vi har kvinner og menn og sånt nå. Så det er en veldig fin stad, veldig, veldig høyt intellektuell nivå og mye flinke folk, men det er denne søken etter sannhet. Altså, føler du at tradisjonelle nyheter er farga på en eller annen måte? Det er helt håpløst. Altså, jeg skjønner ikke at folk... Altså, hvis man følger nyhetene gjennom Aftenposten og NRK, ja, og ingenting annet, så vet man ingenting om det som foregår. Ingenting. Null? Null. Da vet man ingenting. Er det bare svada, de skriver bedre? Nei, altså, det er jo sant, men det er bare en siden av historien.
Altså, det er bare ene siden, det er bare den ene meningen. Og som jeg pleier å si at jeg leser Klassekampen og jeg leser Dokument, og derfor vet jeg dobbelt så mye som de som bare leser Klassekampen. Fordi altså, man er nødt til å finne en balanseting, og finne grave selv. Man kan ikke få ting servert per fjøl, men det er jo det NRK gjør. Og det er, altså, det er jo derfor klima har blitt så stort, derfor innvandring har blitt så stort, for det er jo aldri noen i disse mediene som har gjort jobben sin. Det er noen journalister som satt seg ned og sier, ja vel, det skal komme masse innvandrere som kommer som flyktninger fra flyktninger, ja. Er det egentlig det? Er det sant? Altså, den der, den journalistiske integriteten med å faktisk si at det er en fin påstand dette her, men er det faktisk sant? Den mangler fullstendig. Og ikke bare det, de hater oss som jobber i Dokument og undersøkende journalistikk fordi vi snakker sannheten. Og det vil prøve å liksom nå... Men er ikke det, du skal jo snakke sannheten. Ja, de skal det. Du skal ut og skildre sannheten, er det ikke det? Men sannhet er jo... Alle mennesker har sin sannhet. Ja. Alle mennesker har sin sannhet. Du trenger bare være en skilsmisse for å skjønne at sannheter, det kan være mye rart. Ja, ja. Der står gjerne folk på hver sin side av sannhet, men så det er ikke noe gærent å ha sin sannhet, men fakta, det er ikke noe å diskutere. Altså. Det, fakta er fakta. Det er, altså, hvis det står at 2+2 er 4, så er det det. Altså. Det nytter ikke å diskutere med det. Altså, da kan man enten velge å ikke forholde seg til det, eller så kan man forholde seg til det og innrette seg etter det. Men her er liksom problemet at for NRK, Dags, NRK, TV2, VG, Dagbladet, Aftenposten, så er altså 2+2 5. Ja. Ja, for de har jo satt seg en type sånn monopolrolle nesten, altså det er dem som bestemmer synet vårt. Fullstendig monopolrolle, og det verste er at de synes det er en glimrende idé at man får inn mer sensur. Så det er altså sånn at man ikke skal få frem fakta rundt innvandring, rundt klima, rundt vindmøller, rundt sånne ting, fordi det går jo rett på deres integritet, ikke sant? Og derfor oppretter man sånne ting som faktisk.no, og hvem er det som eier dem? Okay. Men det er de samme mediene som ønsker å få vekk sånn. Det må jo tøffere tid dem også, for det blir mer og mer åpent på internett og sosiale medier og... Ja, det gjør det, altså, det har blitt litt åpent for dem, så det er jo derfor da, sosiale medier nå begynner å stenge ned. Vi så jo her når YouTube, de kastet ut, altså svenske Sveb TV er jo en sånn fri kanal som man kaller høyreekstremen, som egentlig er, hva skal vi si, islamkritisk, innvandringskritisk. Og det å være kritisk, det er veldig, veldig sunt. Alle voksne mennesker skal være kritiske. Ja. Og de hadde altså, kjærlig mange var det, 1 million visninger eller noe sånt nå i måneden. Ja. Og YouTube bare kastet det ut. Bare blokkerte dem. Ja. Uten forklaring, uten ankemuligheter, uten forvarsel, uten noen ting. Det ble bare stengt ned. Fordi altså, Big Tech bestemmer seg for at nå, nei, du driver med hatefulle ytringer. Vi prøver fortsatt å finne ut hva hatefulle ytringer er, men det, ja, vi får grave videre. Kanskje vi finner ut. Det er akkurat som integrering. Prøver stadig ikke å finne ut hva det egentlig er. Hva er det? Hva er det? Er det en fasit på det? Ja, hva er metoden? Altså, nå har vi holdt på. På i 30-40 år og skal integrere. Ja. Ja vel, altså, hvis du ikke har funnet en metode som virker, hvis du kan liksom ta folk inn i et rom og si ok, du skal integreres, her gjør vi sånn og sånn og sånn og sånn og sånn, da blir det sånn. Mm. Men hvis du ikke har det i 40 år, så kan du gå ut ifra at det er et uttrykk som er bare tull. Ja, nå må du tenke på nytt. Ja, vi har noen bøker på bordet her. Ja, vi har det. Jeg er jo forfatter også, så etter fattig evne. Så jeg har gitt ut 2 romaner og en politisk... bok som heter Godhetens tanketomme ondskap. Okay. Ja, jeg hadde en svigermor som kom opp og sa litt stygg titel, synes jeg. Og vil du at du skulle løfte boka di, tror jeg? Ja, den fram. Denne her. Ja. Den selges på dokumentforlag, men det er bare å google titelen og Kent Andersen, så finner du nok ut av det. Ja. Det selges i alle bokhandlere også, selvfølgelig. Men du må nok bestille den, for bokhandlere tar ikke inn. Det er som boka til Hege Storhaug, som har solgt i 40 000 eksemplarer, men den står ikke i hylla. Dokke fremst i butikken. Nei, gjør ikke det. Som rett og slett er en samling med essays og kronikker som jeg har skrevet opp gjennom årene. Ja. Som...
Ja, og så har vi da Nakenape, som den første romanen jeg ga ut. Okay. Som handler om miljøvern, egentlig. Mm-hmm. Klima, miljøvern, men først og fremst om menneskets posisjon i naturen. Som jeg alltid vært litt opptatt av akkurat det der, hvis noen har hørt om forfatteren Daniel Quinn noen gang, som har skrevet Ishmael og The Story of Bee, som ville ha en litt gjenklang der sånn, og det, dette handler liksom om, altså, hvor kommer vi fra? Ja. Vi kommer fra naturen, men hva er vi for noe? Hva slags skapning er vi? Hvordan hører vi hjemme i naturen og sånt? Og dette er altså en klassereise for en rik mann, en rik fyr som drar på jakt i, etter de fem store i Afrika, og ender opp med å bli jakta på. Han får en klassereise, kan du si. Etter noen få dager. Ja, han, etter noen få dager så blir han sittende opp i tre med løver under, og etter det går det bare nedover. Det er, ja. Og han tar da denne klassereisen med å måtte klare seg. Det er en slags Robinson Crusoe-historie, egentlig, hvordan det er å være menneske når du plutselig mister alle disse fine tingene vi omgir oss med, og kniver og belter og klær og mobiltelefon og back to basic. Hva gjør vi da? Men altså, alle mennesker er skapt for det. Ja. Det er det. Det er skapt for å leve i steinalderen. Det er litt sånn pussy å tenke på. Det er liksom alt dette vi omgir oss med, så er vi kommer jo derfra, og vi er skapt for det. Og hadde du tatt en fra steinalderen for 200 000 år siden og satt i dette studio her, vask han litt og forberedte han litt, så han var like smart som oss. Ikke sant? Ja, like smart, like oppvakt og like flink til å løse problemer. Så har vi den siste, som er krimnovellen min, eller krimromanen min, som heter Skytsdjevelen, som er da en bok om et tema som opptar meg så veldig, og det er vold mot kvinner. Ja. Ja, der er settinga et krisesenter i Oslo. Ja. Hvor det går en sånn rykte om at det var da pussy så mange av disse her voldelige mannfolka som dør, liksom. Det var liksom, ja, det var borte, og så er det litt sånn kakefest på bakrommet, sånn, der var vi kvitt han, liksom, så kan hun liksom gå videre i livet. Og dette er en helt inne som jobber der sånn litt på fritida. Hun heter Torunn Heier, hun er blakk, tobarnsmor, skilt, alt har gått ned om og hjem. Usikker og veldig kritisk til seg selv, hun havner da midt oppi, begynner å grave litt grann i dette her, og skal skrive en artikkel, prøve å tjene noen penger på det, og så videre, og ender opp med å da irritere tidens verste massemorder. Et ordentlig mareritt av en fyr. Og han liker ikke hva hun driver med. Så dette er en sånn historie som er helt åpen. Ja. Her skriver vi morderens synspunkt og hennes synspunkt, men dette handler om hvordan disse to kreftene spinner seg langsomt nærmere og nærmere hverandre, mens det viser seg at storpolitikken er involvert, og det strekker sine armer inn i masse greier. Så det er en artig historie. Får jeg håpe. Jeg har fått mye skryt. Spennende. Ja, det er spennende. Den er spennende. Kjøp, kjøp! Kjøp, kjøp! Da blir jeg rik! Yeah. Ja, det blir jeg aldri. Har du kjøpt batteribil? Nei, vet du hva? Jeg bytta turboslangene på bilen min selv. Jeg reparerer bil selv. Jeg synes det er mye greier. Altså. Holder sikkert i 5 år til. Ja. Slipper jeg å kjøpe en ny bil, vet du. Rulle og går. Tusen takk for besøket. Tusen takk for at jeg fikk komme. Jeg har lært kjempemasse og blitt litt oppgitt. Jeg får håpe noen sitter der ute i vindmølleindustrien og sier han ljuger og går imot meg. Ja, det skal jeg si, fedrer. Ja. Velkommen skal dere være. Man blir litt sånn frustrert når man får sånn informasjon. Ja. Ja, men folk vet for lite, og du må begynne å bli mer skeptiske. Ja. Det er ikke sant bare fordi aviser sier det, eller fordi mange folk som tjener penger på det sier det. Altså. Det er sånn er det. Les document.no.